Vinden setter skyene og bladene på trærne i bevegelse. Lufta gjør det mulig å forstå at det finnes mer enn vi kan se med våre øyne. Sannheten og sjansen i havet for at det jeg drømmer om skal skje, er noen ganger usynlig for meg. Da blir jeg redd. Det er ganske lett å gå fra vettet når det føles riktig, og det gjør det gjerne under broene. Det kalles håp, antar jeg. Det er som 24 timer i døgnet skinner over fryktens elv. Underfull mening, sikker vinner. Naboen min jobber på en oljeplattform. Han og jeg er slektinger langt ut i der et sted. Og det pumpes penger inn i velferdsstaten i et land der tomheten sprer seg og gjør oss ulykkelige. At de fleste har mer enn de trenger, materielt sett gjør det verre. Ting tar menneskers plass. Mange nok av mine venner ville ikke leve lenger, og dro dit det jeg tror på regjerer. Det kalles håp, antar jeg. Det er som 24 timer i døgnet skinner over frykten selv. Underfull mening, sikker vinner. I en stenbygning er politikerne. Vi har valgt for å ta valget. At denne nasjonen burde slutte med å pumpe opp olje i en verden truet av en katastrofe så total at det burde engasjere oss, er tindrende klart. Heldigvis er det noe vi kan gjøre med det. Og med selvtillit og pågangsmot kan vi finne ut hva det er mens vi drikker vann. Rett fra springen i glass, vi vet at det er lett å knuse. Sånn som framtiden vi kan redde. Og det kalles håp, antar jeg. Det er som 24 timer i døgnet skinner over fryktens elv. Underfull mening, sikker vinner. Tusen takk. Nydelig, Rasmus. Takk skal du ha. Vi er ikke helt ferdig. Før vi skal gå, så har vi hatt to stykker som har stått her og jobbet og gjort en kjempejobb for oss. Og vi vil at dere skal komme opp hit, så at vi kan få takke dere ordentlig. Jeg er kjempeglad for at dere har valgt å stille opp og bidra til dette her. Tusen takk, Helge. Du burde det, for du sitter i styret. Men Petter, han har gjort det helt frivillig. Takk skal dere ha. Og så er det bare å rusle ut den døra etter hvert og følge de som går bortover til Fontenehuset. Velkomne dit, alle sammen.